man blir grepet av en form for høytidelighet, en form for romantikk rundt det å faktisk erklære seg selv som hjerneforsker. Det er i seg selv forførende at man skal begynne på det mest kompliserte i naturen og finne ut av dette. Jeg tror det blir forført av seg selv. José Delgado var en spansk forsker som sa han drev med elektroniske leketøy. Delgado opererte elektroder inn i hjernen på okser og koblet dette opp mot en fjernkontroll. Dette er vitenskapshistorie, da, at han hisset opp en okse, og oksen kom imot han rasende, og oksen hadde da fått implantert elektroder, og det var bare en kort vei mellom forskeren og oksen, og han slo på knappen, og oksen stoppet og virret bare rundt, og visste ikke hvor han skulle gjøre av seg. Delgado has remote control of the animal. Men var det dette de drømte om? Sende impulser og kunne styre mennesker? Ja. Den norske ingeniøren Per Hals laget elektronikk for Delgado. Han sier Delgado og Sem Jacobsen samarbeidet. Og deres felles interesse var jo da registrering og stimulering av hjernen for å finne ut hvordan den fungerer. Og det interesserte både Delgado og Sem Jacobsen. Var de begge to interessert i. Delgado brukte dyr. Han la koblingsbokser i hodet på apekatter. Det samme som Sem Jacobsen gjorde med mennesker. Det er samme type apparatur, ja. Det er det jo. Men Delgados var vel atskillig mindre enn det Sem Jacobsens var. Og litt mer spesialisert fordi at han ikke skulle ha signaler fra så store deler av hjernen som jeg tror Sem Jacobsen kan ha vært interessert i. Et stort prosjekt gikk ut på å kontrollere folks atferd gjennom å kontrollere deres hjerne fysisk, gjerne via elektroniske koblinger på lang avstand, men på en sånn måte at folk ikke selv visste at de ble kontrollert. Så det er poenget at menneskene som ble utsatt for dette ikke forsto hva de ble utsatt for? Det er hele poenget. Og ganske riktig. I en av Sem Jacobsens publikasjoner dukker det opp en oversikt over 82 pasienter på Gaustad. De fikk elektroder lagt inn, ble stimulert og opplevde disse reaksjonene. Målet var altså å finne ut hvordan man kan endre menneskers atferd. Norske myndigheter har åpenbart støttet arbeidet aktivt. Vi har en rekke historier om hvordan Sem Jacobsen suverent kunne rekvirere militære fly, laboratorier, ja hele militære anlegg i Norge. Dette har skjedd samtidig som norske forskere har sittet og ristet på hodet og av og til ledd av Sem Jacobsen. På marinebasen Haakonsvern utenfor Bergen stanset Sem Jacobsen hele dykkeskolen hver gang han ville drive eksperimenter. Sem Jacobsen limte elektroder fast med araldit. Noen små kontakter som jeg hadde festet til hodet. Og målte soldatenes hjerneaktivitet mens de var i trykkammer. Han sa han målte soldatenes sjelsliv, forteller dykkelege, kommandørkaptein Svein Eidsvik. Sjelslivet da kokte ned til noen mikrovolt, noen milliampere, og noen metabolitter og noen elektrolytter. Og han mente at han kunne lese sjelslivet ja, til folk? Ja, mente han. Gjennom disse apparatene? Ja da, ja, gjorde han. Ja. Trodde du på det noen gang? Nei, jeg trodde ikke på det. Men amerikanerne måtte være fascinert av en nordmann som kunne gå inn i hodet på folk og lese sjelslivet deres? Ja, det er klart at det var fascinerende greier, og metodikken den var jo sikkert avansert. Fant Sem Jacobsen nye veier i forskningen, eller gikk han seg rett og slett vill? Det ser ikke ut til å være noe i veien med hjernen heller.
Per Andersen er en av Norges fremste hjerneforskere. Han kjente Sem-Jacobsen. Alltid blid, gøyal, optimistisk. Ja, det skal vi nok ordne. Ja, han brukte litt ganske mye engelsk og amerikansk slang, blandet opp med norsk. Han var festlig, og var faktisk det. Men var han en god forsker? Ja, det blir vanskelig å svare på. Han var, hadde da initiativ og en idérikdom som en god forsker trenger. Men jeg tror mange ville si at han ikke var så god til å fullføre prosjektene sine. Men hvordan kunne han få så mye penger da hvis forskerkolleger lo av det han drev med? Nei, det er jeg har spekulert på og aldri fått noe skikkelig svar på. Ja vel, forskerne lo, men USA sendte altså penger år etter år. Og det kan jo tyde på at Sem-Jacobsen ikke var så dum likevel. Men hva var det da han drev med? Vi sitter med følgende spor. Sem-Jacobsen hadde en høy militær grad i USA, noe som er uvanlig for en utlending. Han hadde også fri adgang til noen av USAs best bevoktede flybaser. Det er høyst uvanlig. Og en ting til. En stor del av pengene han fikk kom gjennom Ford Foundation, et fond som i mange år ble brukt til å kamuflere utbetalinger fra CIA. Dette er Den sorte dame. Den amerikanske etterretningsorganisasjonen CIAs spionfly, U-2. På slutten av 50-tallet benyttet U-2 Bodø som mellomstasjon under sine turer innover Sovjet. U-2 er i dag historie, og henger på flymuseet i Bodø. Oddmund Bjørnåli er kaptein i flyvåpnet, og kanskje Norges fremste ekspert på U-2. Rent teknisk sett så ble det utviklet et system på slutten av CIA sin bruk av U-2 for å kunne overvåke og eventuelt påvirke flyveren. Bjørnåli har møtt Sem-Jacobsen og er overbevist om at han valgte ut piloter og laget utstyr for U-2. Resultatet av hans arbeid ble brukt i programmet. I U-2-programmet? Ja, det må det ha vært. På slutten spesielt. Ikke i begynnelsen. Mens det, definisjonen det av flyvere, hvem du skal plukke ut, ja, det har allerede tidlig vært sannsynlig for. Der har han også vært med? Det må sannsynlighet ha vært for. Men, når du har litt forbehold nå, så er det fordi du ikke har papiret? Korrekt, det er det. Jeg har ikke noe papir som sier dato og sted hvor han har vært til stede. Altså. Det hjelper ikke at kaptein Bjørnåli er overbevist. Alle papirer omkring hvem som deltok i U-2-operasjonene er fremdeles hemmeligstemplede. Vi har nå tegnet et lite flatterende bilde av Sem-Jacobsen. Jeg vil derfor presisere dette. Det var mange andre norske forskere som også fikk penger fra USA, men Sem-Jacobsen fikk altså suverent mest. Og vi sier ikke at Sem-Jacobsen var en ond mann. Han var en mann av sin tid, må vi kunne si, og vi vet at han har gjort store ting for flysikkerhet og dykkesikkerhet i Norge. Og for balansens skyld, det finnes også pasienter som er fornøyd med det Sem-Jacobsen har gjort. Arild Lehmann Larsen bor i Oslo. Han lider av tvangsnevroser. Helt fra ungdommen har ting stoppet opp. Men det ble bedre da han i 1974 ble operert av Sem-Jacobsen. Ja, han hadde en kirurg som boret to hull i hodet. Et på hver side her. To små hull på en millimeters diameter, tenker jeg. Og så tredde han inn platina elektroder, som han satte strøm på da. Inn i hodet, ned i hodet? Inn i hodet, ja. Ja. Han, kirurgen han boret hullen akkurat der, etter røntgenbildene da, hvor han mente at det var et eller annet. Ikke var som det skulle være. Larsen sier operasjonen hjalp han, slik at han kom seg ut i arbeidslivet. Uten den motiveringen så tror jeg jeg hadde vært uføretrygdet hele livet. Så du er takknemlig for det Sem-Jacobsen gjorde? Ja, det må jeg si her. Husker du Sem-Jacobsen?
en uanet oppblomstring av den medisinske forskning takket være romfart og luftfart. Det er fortsatt mye ved Sem-Jacobsen som er en gåte, men researcher Kjell Persen har i alle fall kastet noe lys over en historie som fortsatt ligger i skyggen. Et omfattende materiale blir i kveld lagt ut på våre internetsider for de av dere som vil gå dypere inn i dette. Neste onsdag, det blir vår siste sending denne høsten. Da hyller vi mennesker som gjør en fantastisk innsats for andre. Takk for i kveld.